I dag skal jeg snakke med Fremskrittspartiet, partiet lengst til høyre i norsk politikk. De er mest kjent for å ønske lavere skatter og en strengere innvandringspolitikk. Men de er også kjent for en ting til. De har null tillit til pressen. Stoler du på de etablerte mediene i Norge? Nei, det gjør jeg ikke. Nå var du veldig smart. At et parti på Stortinget ikke stoler på pressen er for meg helt uholdbart. Og jeg anser det som mitt ansvar å rette på det dårlige inntrykket FRP har av oss journalister. Men jeg må være forberedt på at det kan bli vanskelig. Å intervjue noen med forutinntatte holdninger kan være svært krevende, om ikke direkte farlig. Vil jeg klare å gjenreise FRP's tillit til pressen? Eller vil jeg mislykkes og bli stemplet som fake news? Du ser på Erlend og stortingsvalget. Her kommer Fremskrittspartiets utsending. Hei, hei. Han virker å være ubevepnet og ser ikke særlig aggressiv ut. Jeg er Erlend, jeg er programleder. Noe som var mer enn jeg hadde turt å håpe på. Kan du senke din? Du er veldig høy. Ja. Hvis du går litt ned. Sånn. Ketil Solvik-Olsen er nestleder i Fremskrittspartiet og tidligere samferdselsminister. Han har vært politisk aktiv i FRP siden han var 15 år gammel, men i 2012 valgte han å ikke stille til gjenvalg på Stortinget, grunnet det han kalte dårlig lønn og virkelighetsfjerne debatter. Men dette hindrer ham åpenbart ikke i å stille opp i mitt program. Kanskje er det fordi han har sett noe av det jeg har gjort før? Sitt bruddstykke av det. Har du det? Det har jeg. Vi har jo blitt briefet litt før jeg kom her, vet du. Ok, hva er det de har sagt da? Bare pass på. Snodige ting å si. Pass på. Nei, jeg er ikke noe sånn. Jeg driver ikke å lure folk, altså. Nei, det er skummelt. Mitt triks, det du må passe på, er bare at jeg er en ærlig og redelig journalist, og det kan være litt skummelt. Ja, det er jeg ikke mange av. Se der, ja. Mistillit til pressen rett fra start. Dette kan bli tøft. Her gjelder det å stille hardt mot hardt. For er han keen på beef, voilà, det er beef han skal få. Fremskrittspartiet har sagt at de skal gå til kamp mot krenkelseshysteri og woke. Hva betyr det? Det betyr at vi skal være litt mer stolte over det vi har gjort. Vi skal akseptere at folk er forskjellige og lignende. Når du i dag i denne woke-kampanjen nærmest ser at Churchill blir sett på som en skurk, ja, så er ikke vi helt enige i det. Hvordan ser en sånn kamp ut? Jeg mener den kampen det handler jo om samfunnssamtalen. At noen faktisk står opp og sier, vet du hva? Det er også disse Churchill og fjerner statuen av. Det er det jo mange som gjør i artikler hele tiden. Hva er det hvorfor vedtar Fremskrittspartiet dette på et landsmøte? Er det politiske tiltak dere skal gjennomføre for å bekjempe woke? Så lurer jeg på hvordan det ser ut bare. Men hvis du ser på den diskusjonen som er i Oslo, så ser du jo at i Oslo, mange i bydelene der, styres jo av politikere som mener at Churchill faktisk er en skurk. Som mener at det er helt galt at du har en parkbenk som er kalt opp etter en svensk botaniker som levde for flere hundre år siden, fordi at ikke han hadde stien regn. Det som nevnes her er at diplom i seg endret logo, for eksempel, da, nevnes som et problem som følge av denne woke-kulturen som Fremskrittspartiet vil bekjempe. Men det er gjerne det som også er litt sånn utfordringen når vi diskuterer politikk i Norge. Det er jo ofte at media drar frem saker som gjerne er veldig smale og egentlig ikke relevant for folks hverdag. Mm. Men det fremstår som at politikerne krangler om som fillende fyg og kjemper. Men denne gangen var det FRP som dro det frem? Denne gangen var det faktisk du som dro det frem. Fordi at det er en av mange saker, og da igjen er jo det et eksempel på hva det egentlig vi diskuterer. Du sier, hva gidder dere diskutere noe som er så smalt? Jeg dro det frem fordi jeg har enorm kompetanse på området. Men det var du som tok det opp. Jeg hadde ikke tenkt å nevne det. Jeg beklager. Ja, det er greit. Jeg kan jo ikke annet enn å innrømme at Ketil Solvik-Olsen har rett. Det var jeg som tok det opp. Så kan du si at FRP vet hva de gjør når de vedtar sånt på et landsmøte med pressen til stede. Men da er det mitt ansvar å ikke bite på. Men jeg er ikke ferdig med krenkelseshysteri helt enda. Jeg vil teste om FRP's entusiasme for ytringsfrihet også gjelder i praksis. Men dere er imot et krenkelseshysteri. Kan jeg prøve å krenke deg litt? Du kan krenke så mye du vil. Ok, og hvis det blir for drøyt, så klipper vi det ut. Det går vidt. Det er veldig skarpe vitser. Ja, du vet ikke, jeg har lest kommentarfelt på Facebook, så okay. Jeg tror vi tåler det meste. Ja. Matematikere i NASA jobber med å utvikle et tall som er enda høyere enn verdens høyeste tall, en Gogol, altså et ett-tall med 100 nuller bak. På spørsmål om hvorfor man trenger denne forskningen, sier NASA, jo, vi trenger et tall for å beskrive antallet FRP-politikere som har måttet forlate justisministerposten. Går det bra? Ja, det går veldig bra. Kan vi ha med den? Ja, da. Ok. Siv Jensen har forlatt jobben sin som leder FRP for å få seg en valp. Det har gått bra til nå. Jeg tror satt vant til å tørke opp andres drit, sier Siv i en kommentar. Går det bra? Kan vi ha med den? Det gjør det. Vi klipper det ut hvis du ikke vil ha det. Dere i FRP, dere sier at dere ønsker et register over seksualforbrytere. Men har dere ikke allerede det da? Dere kan jo bare sjekke medlemslistene deres.
Går det bra? Ja, det går bra. Ok. Du er helt sikker vi klipper det ut hvis du ikke vil ha det. Hvor hårsår tror du med? Nei, greit. Hvor mange FRP-ere trenger du? Java, du har med et innslag til oss, har du ikke det? Ja, det stemmer. Jeg har et innslag som handler om konspirasjonsteoretikere. Det har vært en del i begynnelse til tida. Mm. Og i og med at du kommer fra FRP, så tenker jeg at det er... Hei, hva er det du antyder? Ja, antyder ingenting. Jeg bare føler at de fleste konspirasjonsteoretikere er FRP-supportere. Det var i hvert fall en konspirasjonsteori. Kjør innslag, da. Alle gjør narr av disse konspirasjonsbrødrene på 50 pluss som skriker på Facebook. Men helt ærlig, jeg forstår dem. Da vi skulle ta svineinfluensavaksinen i 2009, ble alle klassene stilt opp i rekke utenfor skolen og sendt inn en buss som skulle ta oss med til Valhall, der vi skulle få vaksinen. Da bussen kjørte inn på parkeringsplassen, så jeg at Hamad var søkkvåt av svette. Hennes skalv mens han pustet fort ut og inn. Jeg spurte, jo, hva skjer? Har du spist på Jaffs eller noe? Men Hamad hadde ikke spist på Jaffs. Han så meg rett inn i øynene og sa, ser du ikke hva som skjer, Hamad? Det er nå de skal ta oss. Først ante jeg ikke hva det var han snakket om. Men da jeg så meg rundt, gikk det plutselig opp for meg. Hvor var Ida? Hvor var Simen A? Og hvor i helvete var Simen K? Det var kun brødre i denne bussen. Hamad tok tak i hånden min og viska, hvorfor tror du de har kalt det svininfluencer, bro? Det er for å få oss inn på bussen, bro. Plutselig gikk det opp for meg hvorfor vi kjørte akkurat hit. Selvfølgelig var det her de skulle ta oss, i Valhall. Raskere enn svininfluensaen spredte frykten seg blant alle i bussen. Vi satt oss i ring og holdt hender. Furkan begynte med koranversene sine. Hasnain innrømte at det var han som kastet sparkesykkelen ned fra 4. etasje på parkeringshuset på Stondesenteret i 2004, men Stanley prøvde å ringe moren sin, men hadde ikke penger på kortet. Jasmin ga meg en klem mens hun gråt. Det var første gang jeg kunne kjenne puppene til en jente gjennom klærne. Likevel er det ikke det jeg husker best fra den dagen. Det var de 7 minuttene med ubetinget kjærlighet og fellesskap der vi satt i en ring inne på den bussen. Etterpå viste det seg at de ikke skulle drepe oss, men vaksinere oss mot et dødelig virus. Men fellesskapet vi hadde i bussen var fortsatt like magisk, og hadde vi ikke hatt en ungdomsklubb å gå til etter denne hendelsen, er det vanskelig å si hvor vi hadde endt opp. Det er akkurat derfor jeg skjønner meg på Trond 49 som maser om 5G, og Kari 60 som frykter den arabiske våren i Skien. De sitter nemlig i den bussen jeg satt i 2009 og opplever det samme fellesskapet. Det Trond og Kari trenger er en ungdomsklubb å gå til. For hvis du kan kjøpe en toast med ost og grikker til 10 spenn, og en slush til 5, så er det ikke like viktig å stoppe Bill Gates sin plan om å styre seg om 5G, eller de arabiske hordene som skal ta over Europa innen 2083. Dritbra, Eva. Hva tenker du? Trenger de på 50 pluss noen fritidsklubber og for å få dem vekk fra tastaturet? Det er nok noen som blir sittende litt for mye og lager sin egen virkelighet. Men det er gjerne folk som du før møtte. Altså, i lokalsamfunnet så møtte de på puben, alle visste at han må ikke få mer å drikke nå, for da blir det bare litt rart. Mm. På sosiale medier så har du ingenting der du på en måte kan si noe om, er han den som... Ikke bare det, men alle på puben hans er akkurat som han. Ja, ikke sant? Nå får du samle alle på en pub, og da bekrefter de hverandre. Ja. Mens før så klarte vi som samfunn på en måte, og så sier vet du, her, du glemmer noen fakta, og så fikk du gjerne korrigert litt. Denne temperaturøkningen i offentligheten som sosiale medier og disse Silicon Valley-selskapene fører til, som de tjener penger på. Aggresjon, steile fronter, konflikt. Det skader jo samfunnet vårt, gjør det ikke det? Jo, det skaper jo en sintere stemning enn det det skal være. Kunne man hatt en funksjon der hvor EU eller Norge lisensierer Facebook-plattformen fra Facebook? Så vi får all den gode teknologien, men så kan vi gjøre hva vi vil med den. Så vi får et slags admin-panel hvor vi kan gå inn og tweake algoritmene. Det er jo fryktelig vanskelig å si at ja, men, nå må noen politikere bestemme hvordan Facebook skal være. Her er man Facebook er summen av hvem vi selv legger inn i det. Tror du det? Ja, det er jo vi selv som skriver om det, og hvordan du reagerer. Og hvis folk slutter å liksom dele videre alt mulig av drittsager, og selv heller sier, vet du hva, fra nå skal vi kun dele videre bilder av pusekatter. Ja, da får du null likes. Ja, men poenget er at da vil jo Facebook også endre algoritmen hvis de ser at folks oppførsel er at, vet du hva, vi vil ikke være med på det, galleien. Ja, men det klarer jo ikke folk, fordi de er jo fanget i det som, altså det pumpes jo dopamin ja. Til hjernen hver gang de røde prikkene kommer, og det kommer når du skriker på. Og hvordan skal politikerne gå inn og detaljregulere sånn at du slutter å klikke på sånne ting? Ja, det er det jeg lurer på. Ja, jeg tror det er fryktelig, fryktelig vanskelig. Jeg vet ikke om jeg vil ha et samfunn der du skal ha nærmest et øfsteråd som sitter og... Ja, ja. Du overvurderer folk hvis du tror at du skal tenke, nei, vet du hva, nå skal jeg ta meg sånn. Men du overvurderer politikere hvis du tror at det er lett å bare lage en lov som gjør at, oi, men du løste med det, for da hadde ikke narkotika vært et problem i verden. Det er fullt mulig at jeg overvurderer politikere. Jeg bare lurte om dere hadde noen triks. Mm. Dæven. Ketil er on fire. Og det er jo jeg også. Men er det dette som er mistillit? Er dette hat? Jeg håper ikke det.
For dette minner veldig om følelsen jeg har når jeg drikker øl med venner. Når det er sagt, så begynner det å bli en stund siden sist jeg ble invitert. Samme av det, tilbake til programmet. Steinar, vi har jo delt en interesse en stund nå, som å kjøre mye bil. Vi liker å råne, ikke sant? Stemmer. Men plutselig, Steinar, så var det bare jeg som måtte kjøre. Hva er det som har skjedd? Nei, vi kan jo titte her. Ok. Hallo, ja? Det var Staten Feigasen her, du har ringt oss. Ja, stemmer. Hei du. Mitt navn er Steinar, ja. Jeg driver og kjører en del bil i forbindelse med jobben min. Og så hadde vi et lite uheld nå på fredag. I den forbindelse så ville i hvert fall sjefen min se sertifikatet mitt. Og da slo det meg at jeg aldri har fått tilsendt den fysiske lappen. Så jeg ble lurte på om dere kunne sendt meg den. Fødselspersonene ditt? Ja, det er 269. Ser ikke at du har førerett. Hva er navnet ditt, da? Steinar. Ja, ser ikke at du har gyldig førerkort i Norge. Men jeg har tatt det kurset. Hvordan kurs? Det var det trafikalkurs. Trafikal grunnkurs? Ja, det var det. Ja, du har ikke lov å kjøre bil for det. Har du altså, øvelseskjøring har du jo lov å gjøre, men du har ikke lov å kjøre bil. Nå kan jeg jo kjøre, da, så om jeg kunne fått tilsendt den lappen likevel? Du har ikke førerkort, så vi kan sende til deg. Men du har ikke lov å kjøre bil alene, for du har ikke førerkort. Jeg skal egentlig på sånn bilferie med noen kompiser nå i sommer. Så. Eller sånn den eneste gjengen som har lappen. Hvis du kjører bil og kommer inn en ulykke, så blir du ansvarlig for at du kan gjelde førerkort. Du har aldri hatt førerkort. Du kan ikke, det er det ingen i gjengen som kan kjøre bil. Ok. Da må jeg... Du må ta opplæring gjennom en trafikkskole. Ja, men takk for oppklaringen i hvert fall. Jo, alt gjorde du. Ha det fint. Ja. Jeg øvelseskjørte jo med deg en stund, du sa at lappen. Ja. Hva er FRP's bilpolitikk i byene? Det er vel i hvert fall at du skal ha førerkort for å kjøre bil. Så hva vil dere endre ved hvordan bilsituasjonen er i Oslo i dag, for eksempel? Folk må kunne ha den mobiliteten, eller komme seg rundt i byen på en enkel måte. Og for veldig mange så er det i dag at du reiser kollektivt. Men noen av oss bruker bil av og til. Det sørger for at du lett kan parkere den. Hvor skal de parkeringsplassene være da, sånn rent fysisk? For det første så er det jo veldig mange parkeringsplasser som har vært lenge, men som dagens byråd har fjernet. Og ja, hva har de erstattet det med? Noen stoler og sånn, benker? Noen plasser er det stoler og benker, andre plasser. Men kommer dere til å fjerne de benkene igjen og lage nye parker? Vel, det er jo litt avhengig om det faktisk er folk som sitter der mange steder, så tar de jo ikke i bruk. Men en enda bedre løsning er jo å sørge for at du bygger en del parkeringsgarasje og lignende. Ja. Spesielt under bakken. Hadde du syntes det var flaut hvis dere vant valget, begynte å bygge disse underjordiske garasjene, og så, sånn, så begynte Oslo å synke? Og dere måtte bare si sorry, det var vår politikk, og det er unnskyld, men vi trodde ikke at det skulle skje. Tviler sterkt på at hele Oslo blir skjevt. Ja, liksom. Det tror jeg, det blir vel mer en drøm. Men kanskje det blir skjevt andre veien, for Oslo er allerede en bakke. Kanskje dere hadde klart å gjøre det skjevt andre veien, så det hadde blitt rett, det var digg da. Ja, ikke sant? Jo, la oss ha det som et stort prosjekt. Var Ketil litt syrlig her? Ja. Benytter han seg av virkemidlet ironi? Ja. Men vet du hva? Jeg tåler det. Han tålte vitsene mine, og da skal jeg tåle hans. Denne relasjonen begynner å bli urovekkende robust, og jeg merker at jeg får litt lyst til å bare snakke litt om livet med Ketil. Tilbake til bilen, superkjapt. Jeg har noen ideer til hva man kan gjøre i bilpolitisk øye med, ja. Så kan du ta stilling til forslagene. 1. Fjerne helt eller i det minste kraftig redusere antall fotgjengerfelt. Nei. En rånegate i Oslo, gjerne foran rådhuset. Jeg tror ikke vi trenger å lage en dedikert rånegate. Jeg synes at vi skal slutte å skille mellom harde og myke trafikanter. Jeg opplever meg selv som en myk trafikant fordi bilen min fort kan få merker. Jeg tror vi likevel skal skille dem.
Jeg vil ha de samme rettighetene som en myk trafikant ved en ulykke hva gjelder service og reparasjoner på bilen, et slags helsevesen for kjøretøy. Du kan sikkert få kjøpt en forsikring du selv ønsker å betale for. Offentlig helsevesen for kjøretøy? Nei. En mulighet for å duellere med parkeringsvakter for å slippe bøter? Det hadde i hvert fall vært god underholdning. Det skal være lov å kjøre på rødt hvis man ser at det går bra. Det vet du stort sett ikke før etter du har passert. Jeg kjørte på rødt en gang med et uheld. Jeg tror ikke jeg er den beste. Det var da jeg nettopp hadde fått lappen, og hjernen min fortsatt var koblet til at grønn mann, det er go. Kunne gå gærent, ja. Har du kjørt på rødt? Ja. Ja. Nei, nå skal jeg ut. Jeg er journalist, og jeg intervjuer en representant for et parti som har vært en sinke i å anerkjenne klimakrisen som vår tids viktigste utfordring i flere tiår. Jeg må komme meg på jobb igjen. Hva er dine tanker om Greta Thunberg? Det er flott at folk er engasjert, men her har en person fått litt mer oppmerksomhet enn hennes faglige tyngde til seg. Hun sier bare lytte forskerne, de har jo tyngden. Jo, men så tar hun det litt videre med å si at nå skal du bare fase ut ditt og datt og alt mulig, og nærmest om det er ingen konsekvenser. Poenget er at da blir hun et symbol for at du kan liksom lett bare fikse det hvis vi bare skrur av alt som er ondt. Mange av de milliardene som er løftet ut av fattigdom de siste årene, ville ikke blitt løftet ut av fattigdom hvis Greta Thunberg sine løsninger hadde blitt tatt. Hun slipper å forholde seg til den problemstillingen. Mm. Det kan ikke på en måte, de voksne politikerne gjøre. Da sender du et signal til ungdommen at foreldrene deres har ikke brutt seg. Mm. Ikke sant? Og det gjør jo at du skaper mistillit mellom generasjonene. Og dermed igjen skapes der en avstand mellom den fortellingen hun har og det som de fleste andre må forholde seg til, som gjør at igjen, du begynner å rive samfunnet litt opp i limingen. FRP er det eneste partiet på Stortinget som vil pumpe opp mer olje enn vi gjør i dag. Vet dere noe de andre partiene ikke vet? Det var en litt sånn unyansert fremstilling, men ja, vi ønsker å videreføre olje- og gassnæringen, rett og slett fordi at alternativet er at Kina, Russland og andre land øker kullproduksjonen sin. Da vil jeg heller tilby norsk gass, sånn at kull blir liggende. Og så skal vi over tid få mer og mer fornybar energi. Den blir billigere og billigere å produsere. Markedet kommer til å løse dette. Men det å si at nå skal Norge isolert sett begrense vår gassproduksjon, og tro at dermed vil også Russland la være å utvikle sin kullproduksjon, sånn er ikke verden. Det er der Greta Thunberg gjør det litt for enkelt for seg selv, men da konsekvensene vil være det motsatte av det vi ønsker. Ketil er direkte, og da gir han meg ikke noe annet valg. Jeg må være direkte jeg også. Og jeg skal ramme ham der det gjør vondest. Rett i Fremskrittspartiets sjel. Jeg har en liste over ting jeg lurer på om du definerer som norske verdier, og så kan du svare ja eller nei. Jeg får prøve. Får vi se hvor lumpende eksempler du prøver å komme på. Ytringsfrihet. Det mener jeg er en god norsk. God universell verdi. Taco. Nei, det tror ikke jeg er et verdisett, men det må jo spist her til lands. Og tenk at damer blir litt diggere i bunad. Bunad er en god norsk verdi. Jeg godtar den. Å gå med solbriller på stranda så ingen riktig ser hvor du ser. Ja, det hører sommeren til. Kjønnssykdommer. Jeg tror ikke universell. Jeg tipper Norge er ganske høy forekomst i forhold til andre land. Vi har mye fri sex, fordi det er på grunn av den seksuelle revolusjonen med at kvinner kan ligge med hvem de vil og sånn. Ja, det er godt mulig. Hentai? For en litt eldre mann som du nesten sier ikke du sa nå. Jeg tror det er en form for animert japansk porno. Ja, det er animert porno fra Japan. Da tenker jeg at det er vel en mer japansk verdi. Folkemord? Nei. Ansvarsfraskrivelse? Nei, men det du finner mange som praktiserer det. Analsex? Det er avhengig av den som reiser. Ja, svaret er nei. Mens jeg satt der og diskuterte Sofia Raføyk med Ketil Solvik-Olsen fra FRP, kjente jeg på noe litt fint. Ketil er den første gjesten som har fått meg til å glemme at jeg er på jobb, til å senke skuldrene og til å være 100% meg selv. For som journalister flest så er jeg nok en venstrevridd kverulant, og det er først i møte med FRP jeg har fått utfolde meg som den jeg er, en hvit cis-mann med ganske sterke meninger. Endelig forstår jeg hva FRP mener med individets frihet til å være seg selv. Det handler om aksept. Aksept for at vi kan ha ulike meninger uten at vi trenger å være uvenner. Først da kan den vonde mistilliten opphøre og den gode samtalen oppstå. Og selv om jeg som journalist statistisk sett ikke kommer til å stemme på Ketil, vil jeg gjerne møte ham igjen. Det eneste som mangler er en brun pub og to kalle. I mellomtiden kan vi høre på Javads tolkning av Fremskrittspartiet. Skål. Det er barnas rettigheter som skal være det viktigste.
Og ekteskapet, ja, det er mellom mann og kvinne. Ingen skal si at det ikke var fengende musikk.